Mats Stokkelin er som alltid ivrig på trening, og han står ofte igjen etter treninger og øver på avslutninger sammen med lagkamerat og kompis Christer Kleiven, som også gikk fra start tidligere i vår. 21-åringen har klare personlige mål for kommende sesong. Jeg forventer at jeg tar nye steg som fotballspiller, at jeg gir alt på trening og i kamp og holder meg skadefri. Jeg blir en viktig bidragsyter for Stabæk og bidrar til at vi beholder plassen nok en gang. Noen toppskårertitel tror ikke Mats han får has på i år. Men han har klare tanker om hvor mange mål han må ha for å bli fornøyd. Hvis jeg nærmer meg det jeg hadde i 0-9, da skårer jeg 10 mål, så begynner jeg å bli fornøyd. Petter Belsvik, som er ny hovedtrener i Stabæk, har tidligere spilt for Start. Og han synes det er strålende med nye sørlendinger på laget. Hyggelig det. Det er kjekke folk, vet du, som er positive og utadvendte og blide, så det er bra. Og gode fotballspillere, ikke minst. Mats er på full boligjakt rundt om i byen. Senere i år starter nemlig Mats på tannlegestudiet, og da vil han ha en leilighet som ligger sentralt. Imellom treninger og visninger koser gjerne Mats seg på kafé. Nei, nå har jeg vært der en måned, og er enda på desperat leilighetssøkt. Han har fort funnet seg til rette, og i en by med fine parker og kaféer på hvert gatehjørne er Oslo en by Mats kan trives godt i. Du er jo vant til det gamle Kristiansand med litt koselige kaféer og ikke så stort, men det jeg har lagt merke til i Oslo er at det egentlig ikke er så alt for skjært. Du kommer der du vil på 0,9, så du kan gå, du kan ta trikk, du kan ta tog, det spiller ikke noen rolle, og det er mange koselige parker, kaféer på hvert gatehjørne, og jeg trives veldig godt. Selv om Mats har funnet seg til rette og trives godt i Oslo, så legger han ikke skjul på at Kristiansand kan komme til å friste om sommeren. Jeg frykter jo at jeg kommer til å savne sommeren på Sørlandet veldig når den tid kommer, og skjærgården og alt som hører med hjemme. Det kommer nok til å bli tøft, for vi har jo en hel haug med kamper og lite ferie i sommerferien, så da blir det få turer hjem. Men jeg har hørt at det er fint i Oslo, så jeg må bare klare meg.